6, 10 andre. Det er hele poenget med deg, Gry. Når du setter deg ned, så blir du sittende stille som en sakkosekk. Ok, kjører. Ja, ja. Du skal ut og sjekke kapunen. Ok. Hva er det du driver med nå? Hva er det? Har du drukket? Jeg vet ikke. Hva er det? Jeg vet ikke. Det er veldig rart. Hun skjønner ikke norsk. Er det så mange år? Vet du hva Sean Connery kalte meg? Nei. Pussy galore. Ja, det kalte han meg. Er det flere cocktails? Det er svært. Je m'appelle Béatrice. Je m'appelle Béatrice. Moi, personne ne doute que tu vends le perdant. Hver gang du setter deg ned, Gry, så setter du deg helt ned som en død. Du har blitt sakk og sikk. Ikke gjør det. Ja, du ser som en død. Lever du? Hallo, Gry, Gry. Hva da? Jeg sang Norge, det vi Jeg satt der, vi ja. Var sammen med de, og de hadde så veldig lyst til å bli kjent med meg, og det var bare hyggelig. Nei. Hva sang jeg nå? Hvor er det igjen? Nå. Hva? Hva? Ja. Nå får jeg slag. Hæ?
er det som skjer nå? Vi skal ikke bruke strøm unødvendig. Det har far lært oss. Det har han lært oss. Ok, jeg vet det. Jo. 6, 7. Hva? 7? Det mangler ikke. Dada! Dada! Nå er det pillene som snakker. Det hører jeg. Aldeles ikke. I have sucked a lot of cock. Du skal ta i lumpen pent rundt sånn. Pent brettet. Helt med fransk sennep. Du ser. Nå er jeg spent. Det er viktig. Hvordan du spiser pølser. Du skal holde det på en ordentlig måte. Du skal ikke holde pølsene sånn. Det er ikke pent. Du skal holde de sånn, og så skal, skal du stå og konversere og snakke med folk, og så skal du bare ta pulsen pent sånn. Ja, nei, det er deilig å se at unge mennesker tøller. Ja, det er så fra. Ja, nei, det skal bli deilig. Ja. Ja, jeg ser nesten. Nå må du gi deg. Ja, men jeg synes jeg blir så liten. Stikker deg med Pride-flagget. Ja, jeg er stolt nok til å gjøre det. Ja, ja, ja. Altså, slutt. Skutt med det. Og så skal jeg ha duer. Skal jeg ha duer? Ja, 100 hvite duer som skal fly av gårde. Ja. Inn i kirken? Inn i kirken, ute. Okay. Okay. Så skal det slippes duer. Du må ikke le der inne. Når siste sang er sunget og dråpet har falt i gulvet med tårer. Helvete. Hva skjer? Nå, jeg vet ikke mer. Jeg vet ikke mer. Stig! Og så kongen spiser pølser gjerne på til kveldsmat. Gjerne det? Ja. Hva er det for noe? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke hva det er for noe. Tror jeg får et slag? Slutt.
Da er jo den da som... Jeg så henne i tusen en gang. Jeg kom. Jeg ble så redd. Jeg skvatt, for jeg tenkte, hvem er det som sluppet den bikkja inn? Og så så jeg til hverdag da. Det er forferdelig. Ja, det var grusomt. Fjerde første. Og hvis det er noe, dere bak deg, så bare rop det inn. La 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 la. Det står inn i slutt. Jeg kan ikke blåse ut lyset. Det er ikke følelse, men... Men? Fortsett. Ja. Ja, se. Da sier dere godt nytte da, i Thailand. Slippe da. Må du la deg slippe da? Ja, jeg må jo finne ut. Så var de by meg. Ja, sant, det sa de. At det var? Nytt år, så var de by meg. Så var det bare bare? Så var det... Så var de bimann. Er det at folk skal ha det fint? Og se på folk som har klidt seg ut? Og gjette hvem som er bak? Jeg synes ikke noe. Hvis du gjette feil? Hva er det? Naks gud! Unnskyld. Skål. Ja. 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 Jeg tror ikke med noe glass til. Pass på sølte. Det er de små tingene som jeg glemmer å tenke på. Han skal ødelegge for alt. Hvordan sier dere godt nyttår da, i Thailand? Ja, så var de be meg. Det som er deilig når K lager en holdning for riket sitt på sin landsmenn. Jeg liker det. Det er gøy. Hvordan sier dere godt nytt i Thailand? Yeah. Happy New Year. Nei, hvordan sier dere på thailandsk? Sawadi bi mai. Ja, beklager. Okay. Kan du ikke sende noe nytt? Jeg må jo gi deg. Skjønner du ikke det der? Dette her er jo genialt. Ja, dette er funny stuff, altså. Fy fader, altså. Jeg gir meg helt over. Hva er det så? Stopp. Stopp. Tilbake. Gå vekk. Hva? Ja. Forbindelsen er greit. Nå, mesteren. Ja. Ok. Dalla, er du klar over hva du skal gjøre? Ja, let's see. Da kjører vi. Hvor er vi nå? Ja, jeg sitter her og snakker om han der tjukkassen, som er så jævlig glad i ribbefett og glad i dyr. Jeg må over i morgen også, for å hjelpe for Greg. Nei, vent da. Nå blir jeg svimmel. Ja. Ja, beklager vi. Vi revet med av underholdningen. Det er rimelig som en reiter, jenta mi. Amazing! Er det kjøpt? Tent på det en gang til. Du kan ikke drive på. Jo, det er gøy. Blås ut. Jeg er gøy, altså. Mitt exit, hvor er det mitt gang min der? Ja, god benplass. Å, stærlig. Ja. Da kan ikke lene seg tilbake, da. Den der kan du beholde, for det er en urne.
skal støve ditt samles til et lindig krek. En fin gave du kan ha som en vase, og så kan du ende opp i den som en støv urne. Flott kombinasjon. Frekkeste. Nei, jeg ikke frekk. Ja. Fuck off. Fuck deg selv. Fuck off. Ja. Du kan dra til helvete. Ikke satan om jeg skal. Du er så stygg, Mundi. Bare pass deg så hamner du på gamle igjen. Du kan sitte der med den urnen og legge deg i den selv. Bra, samme dadda herfra. Mm. Kom dere vekk. Kan sitte på med Frode. Nei, jeg går i biblioteket. Det kan orke jeg ikke å høre på. Ja, kan du sitte og se på Hanne Krog? Julestjerne. Hun er i hvert fall et godt menneske. Nei. Hun gir i hvert fall. Hun gir glede i stuen til folk. Hun mener det du gjør. Nei. Ja, ja, nå har jeg ikke mer å gi.